Kapittel 10 Hestevett Politigården, Paradisby, De lavere elementer. Ingen i politigården pratet om noe annet enn sitosonden. Faktisk ga det en viss avveksling fra den siste tidens hendelser. Lepp mistet ikke mange medlemmer i felten, og nå to på samme skift. Forleen tok det hardt, særlig tap av Kristonia-kort. Det var én ting å miste en venn under tjenestutøvelse, men at denne vennen ble uriktig anklaget for drap var ikke til å holde ut. Forleen orket ikke tanken på at folket for all fremtid kom til å huske Kristonia som en kaldblodig morder. Kaptein Kort var uskyldig. Dessuten var hun en dekorert helt og fortjente å bli husket som nettopp det. En kommunikasjonsskjerm lyste opp på veggen. Det var en av de tekniske assistentene hans i det ytre kontoret. Alvens spisse ører dirret av opphisselse. Sonden er nede på nesten 100 kilometers dyp. Jeg fatter ikke at menneskene har klart å komme seg så langt. Forleen kunne heller ikke fatte det. I teorien burde det ha tatt mange tiår før menneskene klarte å utvikle en laser som var avansert nok til å stikke hull på jordskorpen uten å steke et halvt kontinent i samme slengen. Åpenbart hadde Giovanni Zito utviklet laseren sin uten å bry seg om Forleens forutsigelser for hans art. Forleen syntes nesten det var leit å måtte sette en stopper for Zitos prosjekt. Sicilianeren var et av menneskehetens store håp. Hans plan om å temme energien i den ytre jordkjernen var god, men den innebar en fare for at folket kunne bli avslørt, og det var en altfor høy pris. «Hold den under nøye oppsikt», sa han og prøvde å høres interessert ut. «Særlig når den går parallelt med E7. Jeg regner ikke med noen problemer, men hold øynene åpne for sikkerhets skyld.» «Ja vel, sjef. Forresten, vi har kaptein Verbil på linje 2 fra overflaten.» En liten gnist av interesse ble tent i kentaurens øyne. «Verbil?» Vetten hadde latt Torvstrø grave om stjelet leppfartøy. Torvstrø rømte akkurat samme dag som vennene hans i politiet var blitt drept. En tilfeldighet? Kanskje? Kanskje ikke? Forleen åpnet et vindu til overflaten. På skjermen så han bare Verbils brystkasse. Forleen sukket. «Fix, du svever! Kom ned så jeg kan se deg!» «Beklager», sa Fix og landet på gulvet. «Jeg er litt opprømt. Kommandør Tang grillet meg skikkelig.» «Hva vil du, Fix? Ha kos og klem? Jeg har mye å tenke på her.» Verbils vinger foldet seg ut bak ham. Han måtte anstrenge seg skikkelig for å holde seg på bakken. «Jeg har en beskjed til deg, fra Torvstrø Gravom.» Forleen motsto trangen til å vrinske. Torvstrø hadde utvilsomt noen velvalgte ord til ham. «Kom igjen, da. Fortell meg hva vår uforskammede venn synes om meg.» «Dette blir mellom oss, ikke sant? Jeg har ikke lyst til å bli førtidspensjonert fordi jeg anses for å være ustabil.» «Ja, Fix, det blir mellom oss. Alle har lov til å bli litt ustabil iblant. Særlig i dag.» «Det er egentlig latterlig. Jeg tror ikke på det et sekund.» Fix prøvde å humre selvsikkert. Forleen mistet tålmodigheten. «Hva er det som er latterlig? Hva er det du ikke tror? Si det, Fix, ellers strekker jeg hånden gjennom kommunikasjonsforbindelsen her og drar det ut av deg.» «Er dette en sikker kanal?» «Ja», sa kentauren gnislende. «Den er sikker. Få høre nå. Gi meg Torvstrøs beskjed.» Fix pustet dypt inn og uttalte ordene på utpustet. «Opal Cowboy er tilbake.» Forleens latter begynte et sted nede ved hovene og vokste i volum og intensitet til den brøt ut av munnen. «Opal er tilbake! Cowboy er tilbake!» «Nå forstår jeg. Torvstrø lurte deg til å la ham stjele fartøyet. Han spilte på din frykt for at Opal skulle våkne, og du gikk rett på.» «Opal er tilbake! Narr meg ikke til å le.» «Det var det han sa», sa Fix surmulende. «Ingen grunn til å le så hardt. Du spytter på skjermen. Jeg har faktisk følelser.» Forleens latter ebbet ut. Det var uansett ikke ekte latter, bare et følelsesutbrudd. For det meste sorg, iblandet litt frustrasjon. «Ok, Fix. Jeg klandrer deg ikke. Torvstrø har lurt smartere vetter enn deg.» Det gikk en liten stund før Fix skjønte at det var en fornærmelse.
Det kunne være sant, sa han forurettet. Det kunne hende du tok feil. Det er jo faktisk mulig. Kanskje Opal Cowboy har lurt deg? Forlén åpnet et nytt vindu på veggen. Nei, Verbil, det er ikke mulig. Opal kan ikke være tilbake, for jeg ser nemlig på henne akkurat nå. Direkteoverføringen fra Argon-klinikken bekreftet at Opal virkelig hang bevisstløs i komaselen fortsatt. Det var bare noen minutter siden sist det ble tatt DNA-prøve av henne. Fiks grettenhet forsvant. Jeg fatter det ikke, mumlet han. Torvstrø virket så oppriktig. Jeg trodde faktisk at Kristonia var i fare. Det rykket i halsen til Forlén. Hva? Sa Torvstrø at Kristonia var i fare? Men Kristonia er borte, hun er død. Ja, sa Fiks nedslått. Det var vel bare Torvstrø som slengte hestemøkk som vanlig. Ta det ikke ille opp. Selvfølgelig. Opal ville arrangere det slik at Kristonia fikk skylden for Julius' død. En slik ondskapsfull liten detalj ville vært helt i Opals stil, hvis det ikke hadde vært for at hun var der hun var, i selen sin. DNA lyver aldri. Fiks banket til skjermkanten i sin ende for å påkalle Forléns oppmerksomhet. Hør her, Forlén, husk hva du lovte. Dette blir mellom oss. Ingen andre behøver å få vite at jeg ble lurt av en dverg. Da kommer jeg til å måtte skrape muldvarp i karri av fortauet etter knaseballkamper. Forlén lukket vinduet fraværende. Ja da, mellom oss, greit. Opal var fortsatt i sikker forvaring, ingen tvil om det. Hun kunne umulig ha rømt. Hadde hun det, var denne sonden kanskje mer illevarslende enn den så ut til. Hun kunne ikke ha rømt. Det var ikke mulig. Men Forléns paranoide side klarte ikke å gi slipp på tanken. Bare for å være på den sikre siden var det noen små tester han kunne utføre. Egentlig burde han be om tillatelse, men hvis han tok feil, behøvde ingen få vite om det. Og hvis han hadde rett, ville ingen bry seg om et par timers datatid. Kentauren kjørte et kjapt søk i overvåkningsdatabasen og valgte filmene fra tilgangstunnelen der Julius var blitt drept. Det var noe han ville sjekke. Ikke kartlagt sjakt, 5 kilometer under Sør-Italia. Det stjålne fartøyet tok seg fort frem til overflaten. Kristonia fløy så fort hun kunne, uten å svi girkassen eller smadre dem mot en sjaktvegg. Tiden var kanskje høyeste prioritet, men den brokete gjengen ville ikke være til nytte for noen hvis de måtte skrapes av veggen som en knasende paté. Disse gamle holkene brukes hovedsakelig til vaktskifter, forklarte Kristonia. Denne kjøpte Lepp brukt på en tyvegodsauksjon. Den er trimmet for å kunne komme unna tollskip. Den tilhørte en karirettsmugler en gang. Artemis snuste i luften. En svak, gulaktig odør hang fortsatt igjen i kokpiten. Hvorfor skulle noen smugle karriretter? Ekstra sterke karriretter er forbudt i Paradisby. Når man bor under jorden, må man være forsiktig med utslipp, om du skjønner hva jeg mener. Artemis skjønte tegningen og bestemte seg for ikke å si noe mer om emnet. Vi må finne Opals fartøy før vi våger oss opp til overflaten og avsløre posisjonen vår. Kristonia stanset ved bredden av en liten sjø av svart olje, der fartøyets nedvind kruste overflaten. Artemis, jeg tror jeg nevnte at det er et smygfartøy. Ingenting kan oppdage det. Vi har ikke sensorer som er avanserte nok til å finne det. Denne flygende raketten vi sitter i har ikke engang skjold. Opal og kompanene hennes kunne sitte i farkosten sin like rundt neste sving uten at datamaskinene våre oppdaget dem. Artemis bøyde seg over avlesningene på instrumentpanelet. Du griper dette an på feil måte, Kristonia. Vi må finne ut hvor fartøyet ikke er. Artemis satte i gang diverse skanninger og søkte etter spor etter bestemte gasser innenfor en radius på 150 kilometer. Jeg tror vi kan gå ut fra at smygfartøyet befinner seg et sted svært nær E7, kanskje akkurat ved munningen. Men selv da har vi et stort område å sjekke, særlig hvis vi ikke kan benytte oss av noe annet enn våre egne øyne. Det er jo det jeg har sagt,
Men bare fortsett, du har sikkert et poeng. Derfor bruker jeg dette fartøyets begrensede sensorantenner til å skanne herfra og opp gjennom sjakten til overflaten og nedover om lag 50 kilometer. Skanne etter hva da, sa Kristonia oppgitt. Et hull i luften? Artemis smilte bredt. Nettopp. Normale tomrom består av forskjellige gasser, forstår du? Oksygen, hydrogen og så videre. Men smygfartøyet vil gjøre at ingen slike kan oppdages innenfor skipets skrog. Så hvis vi finner en liten flekk uten de vanlige gassene som alltid er til stede, så har vi funnet smygfartøyet, sa Kristonia. Nettopp! Datamaskinen gjorde seg fort ferdig med skanningen og konstruerte en modell av omgivelsene på skjermen. Gassene ble fremstilt som virvler i forskjellige farger. Artemis ba datamaskinen om å søke etter avvik. Den fant tre. Et av dem med en unormalt høy konsentrasjon av kulloksid. Det er antagelig en flyplass, masse eksos. Det andre avviket var et stort område med bare svake spor av gasser. Et vakuum, antagelig en datamaskinfabrikk, gjettet Artemis. Det tredje avviket var et lite område, like utenfor munningen av E7 som ikke så ut til å inneholde gasser av noe slag i det hele tatt. Der har vi henne. Volumet stemmer akkurat. Hun er på nordsiden av sjaktinngangen. Bra jobbet, sa Kristonia og dunket ham lett på skulderen. La oss komme oss opp dit. Du er selvsagt klar over at så fort vi stikker nesen ut i hovedsjaktsystemet, vil Forlen oppdage oss. Kristonia ga motorene noen sekunder til å varmes opp. Det er for sent å bekymre seg om det nå. Paradisby er over 100 mil unna. Innen noen når frem hit, er vi enten helter eller fredløse. Fredløse er vi allerede, sa Artemis. Sant nok, sa Kristonia. Men snart kan vi være fredløse uten noen som jager oss. Politigården, de lavere elementer. Opal Cowboy var tilbake. Kunne det være mulig? Tanken naget Forlens velordnede hjerne og rekket opp alle tankekjeder han prøvde å føye sammen. Han kom ikke til å få fred før han fikk visshet, enten på den ene eller den andre måten. Det første han burde sjekke var videoen fra E37. Hvis man begynte med antakelsen at Cowboy virkelig var i live, var det flere detaljer som plutselig kunne forklares. For det første, den underlige tåkeflekken som hadde forekommet på alle filmene, var lagd for å skjule noe, og var ikke bare interferens. Tap av lyd kunne også ha vært planlagt av Cowboy for å dekke over hva det enn var som hadde foregått mellom Kristonia og Julius i tunnelen. Og den katastrofale eksplosjonen kunne ha vært Cowboys verk, og ikke Kristonias. Den muligheten ga Forlen en enorm følelse av fred, men han behersket seg. Han hadde ikke bevist noe ennå. Forlen kjørte filmen gjennom diverse filtre, men uten resultat. Det var umulig å få den uklare delen noe skarpere, og det gikk heller ikke å kopiere eller flytte den. Det var i seg selv uvanlig. Hvis den uklare flekken bare var en teknisk feil, burde Forlen ha kunnet gjort noe med den. Men det uskarpe partiet nektet å la seg påvirke og sto imot alle Forlens anstrengelser. Du har kanskje det høyteknologiske under kontroll, tenkte kentauren. Men hva med god gammel lavteknologi? Forlen zoomet inn på flekken noen øyeblikk før eksplosjonen. Uskarpheten hadde flyttet seg til Julius' bryst, og innimellom så det faktisk ut som om kommandøren så på den. Var det en sprengladning av noe slag under den? I så fall måtte den ha blitt fjernutløst. Blokkeringssignalet ble antagelig sendt fra samme fjernkontroll. Detonasjonen ville ha overdøvet alle andre signaler, inkludert blokkeringssignalet. Det betydde at i kanskje et tusendel sekund før eksplosjonen ville det som befant seg på Julius' bryst ha blitt synlig. Ikke lenge nok til at det kunne oppfattes av et vanlig øye, men et kamera ville kunne oppfatte det uten problemer. Forlen hurtigspolte frem til eksplosjonen og begynte å jobbe seg bakover derfra, bilde for bilde.
Det var opprivende å se vennen sin bli satt sammen igjen i baklengsfilm. Kentauren prøvde å ignorere det og konsentrere seg om det han så. Flammene krympet fra oransje tunger til hvite skår som til slutt samlet seg i en oransje minisol. Så, i ett eneste bilde, trådte noe frem. Forlén bladde forbi det og gikk tilbake igjen. Der! På Julies bryst, akkurat der den uklare flekken hadde vært. Et eller annet slags apparat. Forlén tastet fort inn kommandoen for å forstørre bildet. Et metallpanel på 30 kvadratcentimeter var festet til Julies bryst med oktobånd. Det var blitt fanget opp av kamera på ett eneste bilde. Under et tusendelt sekund, hvilket var grunnen til at det hadde gått etterforskerne hus forbi. På panelet var det en plasmaskjerm. Noen hadde kommunisert med kommandøren før han døde. Denne noen hadde ikke ønsket å bli hørt, derfor hadde lyden blitt brutt. Dessverre var skjermen nå tom, siden detonasjonssignalet som forstyrret blokkeringssignalet også hadde slått ut bildet. «Jeg vet hvem det er», tenkte Forlén. «Det er Opal Cowboy, tilbake fra Limbus.» Men han trengte bevis. Kentaurens ord var omtrent like mye verdt for Ark Sol som en dvergs benektelse av at han hadde sluppet en fjert. Forlén stirret intenst på direkteoverføringen fra Argon-instituttet. Der var hun. Opal Cowboy, fortsatt dypt i koma. Tilsynelatende. Hvordan gjorde du det? Hvordan kunne du bytte plass med en annen fe? Plastisk kirurgi ville ikke være nok. Kirurgi kunne ikke forandre DNA. Forlén åpnet en skuff i skrivebordet og fant frem noe som lignet to klosettsugere i miniatyr. Det var bare én måte å finne ut hva som foregikk her på. Han ble nødt til å spørre Opal direkte. Da Forlén kom til klinikken, var ikke doktor Argon så villig til å slippe ham inn i Opals rom. «Frøken Cowboy befinner seg i en tilstand av dyp katatoni», sa gnomen irritabel. «Hvem vet hva slags virkning dine innretninger kan ha på hennes syke?» «Det er vanskelig, ja, nesten umulig å forklare for legfolk hvilken skade påtrengende stimuli kan forårsake på et sinn som er i ferd med å bli helbredet.» Forlén vrinsket. «Du hadde ingen problemer med å slippe inn TV-selskapene. De betaler vel bedre enn lepp. Jeg håper du ikke begynner å se på Opal som din private eiendom, doktor. Hun er statens fange, og jeg kan få henne flyttet til en statlig institusjon når som helst.» «Kanskje bare 5 minutter», sa S. Jerbal Argon og tastet inn sikkerhetskoden til døren. Forlén klapret forbi ham og slengte fra seg stresskofferten sin på bordet. Opal gynget sakte i luftdraget fra døren. Og det så virkelig ut til å være Opal, selv på så nært hold, når han kunne se hvert eneste ansiktstrekk helt tydelig, kunne Forlén ha sverget på at dette var hans gamle fiende. Den samme Opal som hadde konkurrert med ham om alle premier på skolen. Den samme Opal som hadde vært veldig nær ved å lykkes med å gi ham skylden for øglingopprøret. «Få henne ned derfra», befalte han. Argon plasserte en seng under selen mens han klagde konstant. «Jeg burde ikke utsette meg for fysiske anstrengelser», stønnet han. «Det er beinet mitt. Ingen vet hvor vondt jeg har det. Ingen! Heksemesterne kan ikke gjøre noe for meg.» «Har du ikke personale som kan ta seg av slikt som dette?» «Normalt, jo», sa Argon mens han firte ned selen. «Men vaktmesterne mine har ferie. Begge to samtidig. Normalt ville jeg ikke gått med på det, men flinke fearbeidere er vanskelig å få tak i.» Forlén spisset ørene. «Feer? Er vaktmesterne dine feer?» «Ja, vi er ganske så stolte av dem her. De er småkjendiser, vet du, tvillingfeene. Og de har selvfølgelig den største respekt for meg.» Forlén skalv på hendene mens han pakket opp utstyret. Alt så ut til å falle på plass nå. Først fiks, så det underlige apparatet på brystet til Julius, nå vaktmester Fer som hadde ferie. Han trengte bare én bit til i puslespillet. «Hva er det du har der?»
spurte Argon engstelig. Ikke noe som kan skade pasienten, vel? Forlen bøyde den bevisstløse feens hode bakover. Ingen grunn til bekymring, Argon. Det er bare en retinaavleser. Jeg skal ikke gå noe lenger inn enn øynene. Han holdt feens øyne åpne, ett av gangen, og plasserte de klosettsugerlignende skålene over dem. Alt man ser blir registrert i netthinnene. Det etterlater spor av mikroskopiske riper som kan forstørres og avleses. Jeg vet hva en retinaavleser er, glefset Argon. Jeg leser faktisk vitenskapelige tidsskrifter iblant. Du kan altså finne ut hva det siste Opal så var. Hva skal det være godt for? Forlen koblet okularene til en dataterminal på veggen. Det får vi se, sa han, og prøvde å høres kryptisk ut snarere enn desperat. Han åpnet retinaavleserprogrammet på plasmaskjermen, og to mørke bilder dukket opp. Venstre og høyre øye, forklarte Forlen, og trykket på en tast til de to bildene overlappet hverandre. Bildet viste åpenbart et hode i profil, men det var for mørkt til å se hvem det var. «Åh, så genialt», sa Argon sarkastisk. «Skal jeg ringe TV, eller skal jeg bare besvime av ærefrykt?» Forlen blåste i ham. «Øk lysstyrke og skarphet», sa han til datamaskinen. En datagenerert malerkost strøk over skjermen og etterlot seg et lysere og skarpere bilde. «Det er en fe», mumlet Forlen. Men fortsatt ikke detaljert nok. Han klødde seg på haken. «Datamaskin, sammenlign dette bildet med pasient Cowboy Opal.» Et bilde av Opal dukket opp i et eget vindu. Det forandret automatisk størrelse og roterte til det nye bildet var i samme vinkel som det opprinnelige. Røde piler blinket mellom bildene og bandt sammen alle identiske punkter. Etter en liten stund vrimlet det av røde linjer i mellomrommet mellom de to bildene. «Er disse to bildene av samme person?» spurte Forlen. «Bekreftet», kom det fra datamaskinen. «Dog med en feilmargin på 0,05%.» Forlen trykket på utskriftsknappen. «Jeg tar sjansen.» Som i dvale gikk Argon nærmere skjermen. Han var blek i ansiktet og ble stadig blekere etter hvert som han skjønte hva bildet betydde. «Hun så seg selv fra siden», hvisket han. «Det betyr at det var to opal-koboyer», fullførte Forlen. «Den ekte som du lot rømme. Og dette skallet her, som ikke kan være annet enn en klon.» «Nettopp», sa Forlen og tok bildet fra skriveren. «Hun sørget for å klone seg selv, og så valset vaktmesterne dine ut herfra med henne rett under nesen på deg.» «Og du, Mille.» «Og du, Mille, er bare fornavnet. Kanskje dette kan være et bra tidspunkt å ringe TV på, eller besvime av ærefrykt?» Argon valgte det sistnevnte og falt sammen i en haug på gulvet. Alle drømmene om berømmelse og rikdom som plutselig var gått opp i røyk var mer enn han klarte på en gang. Forlen skrittet over ham og galopperte deretter hele veien til politigården. E7, Sør-Italia. Opal Cowboy hadde problemer med å være tålmodig. Hun hadde brukt opp hver eneste dråpe med tålmodighet på Argon-klinikken, og nå ville hun at alt skulle skje på hennes kommando. Dessverre ville ikke 100 millioner tonn med hematitt synke gjennom jorden med en hastighet på mer enn 5 meter i sekundet, og det er fint lite noen kan gjøre med det. Opal bestemte seg for å fordrive tiden med å se på Kristonia Korts død. Det nautet av en kaptein. Hvem trodde hun egentlig at hun var, med piggsveisen sin og de søte leppene? Opal så på seg selv i en reflekterende overflate. Der! Det var virkelig skjønnhet. Der hadde man et ansikt som fortjente å bli preget på mynter, og det var det stor sannsynlighet for at det snart kom til å bli også. «Merval», glefset hun. «Hent disken med de 11 underverker til meg. Jeg trenger noe som kan muntre meg opp litt.» «Skal bli frøken Cowboy», sa Merv,
Vil de at jeg skal lage ferdig maten først, eller komme med disken med en gang? Opal himlet med øynene mot speilbildet sitt. Hva var det jeg nettopp sa? De sa at jeg skulle komme med disken. Og hva tror du at du skal gjøre da, min kjære Merval? Jeg tror at jeg skal komme med disken, sa Merv. Genialt, Merval. Rett og slett genialt. Merv forlot fartøyets kjøkkenkrok og løste ut en plate fra opptakeren. Datamaskinen hadde filmen på harddisken, men frøken Cowboy likte å ha favorittene sine på disk, slik at hun kunne muntre seg opp med dem uansett hvor hun befant seg. Blant gamle høydepunkter var hennes fars nervøse sammenbrudd, angrepet på politigården og forleen som satt og storgråt i Lepps kommandosenter. Merv rakte disken til Opal. Og, sa den lille feen. Et øyeblikk skjønte Merv ingenting. Men så husket han. En av Opals nye befalinger var at Brill-brødrene skulle bukke når de nærmet seg lederen sin. Han svelget stoltheten og bukket dypt. Det var bedre. Nå? Skulle ikke du ordne med middag? Merv trakk seg tilbake, fortsatt bukkende. Det hadde forekommet mye svelging av stolthet de siste timene. Opal var ikke fornøyd med nivået på servicen og respekten som brødrene Brill viste henne, så hun hadde skrevet en liste med regler. Disse direktivene omfattet den tidligere nevnte bookingen, at de aldri skulle se Opal inn i øynene, at de måtte gå ut av fartøyet for å fjerte, og ikke tenke for høyt innenfor en radius på 3 meter fra deres arbeidsgiver. «Jeg vet nemlig hva dere tenker», hadde Opal sagt med lav, vibrerende stemme. «Jeg ser tankene snurre rundt i hodet på dere. Akkurat nå er du full av undring over hvor vakker jeg er.» «Nifst», gispet Merv, mens han forredersk nok lurte på om det var en gjøk som flakset rundt i hodet hans akkurat da. Opal hadde begynt å spore av for alvor da hun skiftet art fra fe til menneske, og begynte med de store ideene sine om verdensherredømme. Han og Skant ville ha stukket av hvis hun ikke hadde lovet at de kunne få Barbados når hun ble dronning over jorden. Det, og det faktum at hvis de forlot henne nå, ville Opal føye brødrene Brill til hevnlisten sin. Merv trakk seg tilbake til kjøkkenet og fortsatte med sine anstrengelser for å tilberede frøken Cowboys mat uten faktisk å ta på den. Enda en ny regel. I mellomtiden var Skant i lasterommet og sjekket detonatorrelene på de to siste spesialformede ladningene. En hovedladning og en i reserve. Ladningene var omtrent på størrelse med meloner, men de ville lage mye mer søl enn meloner hvis de eksploderte. Han sjekket at de magnetiske relékapslene satt ordentlig fast på dekselene. Reléene var standard fenghetter som ble brukt ved gruvesprengninger. De ville ta imot signaler fra fjerndetonatoren og sende en nøytronladning inn i sprenglegemene. Skant blunket til broren sin gjennom døren til kjøkkenkroken. Merv spisset leppene i en taus etterligning av en gjøk. Skant nikket matt. De begynte begge å bli lei av Opals hårreisende oppførsel. Det var kun tanken på å drikke piña coladas på stranden på Barbados som holdt dem gående. Opal, som var uvitende om all misnøyen i leiren, puttet videodisken i multispilleren. Å kunne se sine fiender dø i praktfulle farger og med surround-lyd var absolutt noe av det beste teknologien kunne brukes til. Flere videovinduer åpnet seg på skjermen, ett for hvert kamera i halvkulen. Opal så Henrik på mens Kristonia og Artemis ble drevet ut i elva av en flokk med siklende troll. Hun utstøtte det ene «Åh!» eller «Åh!» etter det andre, da de søkte tilflukt på den lille øya av kadavre. Det lille hjertet hennes slo fortere da de klatret opp stillaset og opp på tempeltaket. Hun skulle akkurat til å be Merv hente noen sjokoladetrøfler fra bytteboksen så hun kunne nyte dem til filmen, da bildet plutselig gikk i svart. «Merval!» hylte hun og vred i utsøkte hendene sine. «Deskant! Kom dere inn hit!» Brødrene Brill kom løpende inn i salongen med våpnene klare. «Ja, frøken Cowboy», sa Skant og la fra seg de spesialformede sprengladningene på en pelskledd lenestol. Opal holdt hendene over ansiktet.
Ikke se på meg, befalte hun. Skant senket blikket. Beklager, ingen øyekontakt. Jeg glemte meg. Og slutt å tenke det der! Ja, frøken Cowboy. Beklager, frøken Cowboy. Skant ante ikke hva det var hun trodde han tenkte, så han prøvde å ikke tenke på noe i det hele tatt. Opal la armene i kors og trommet med fingrene på underarmene til begge brødrene bukket for henne. Noe har gått galt, sa hun med en stemme som skalv en anelse. Kameraene på Artemis-tempelet ser ut til å ha klikket. Merv spolte filmen tilbake til det siste bildet. Der var trollene på vei over tempeltaket mot Artemis og Kristornia. Det ser ut som de var ferdige uansett, frøken Cowboy. Jepp, sa Scant. Ingen vei ut av den knipa der. Opal kremtet. For det første, er det ikke noe som heter jepp, og jeg tolererer ikke å bli snakket til med den typen slang. Ny regel. For det andre, har jeg tatt det for gitt en gang før at Artemis Fowl var død, og da endte det med at jeg ble liggende ett år i koma. Vi må handle som om Fowl og Kort har klart seg og er på sporet av oss. Med all respekt, frøken Cowboy, sa Merv, som sto og snakket ned mot sine egne tær. Dette er et smygfartøy som ikke etterlater seg noen spor. Tosk, sa Opal nonchalant. Sporet vårt er på hver eneste TV-skjerm over bakken og utvilsomt under bakken også. Selv hvis Artemis Fowl ikke hadde vært et geni, ville han gjettet at det var jeg som sto bak Cito-sonden. Vi må plassere ut den siste ladningen nå. Hvor dypt er sonden kommet? Scant kikket på en dataskjerm. 141,9 kilometer. Det er 90 minutter igjen til den når det optimale sprengningspunktet. Opal gikk frem og tilbake en stund. Vi har ikke snappet opp noen kommunikasjon med politigården, så hvis de er i live, er de alene. Best å ikke ta noen sjanser. Vi plasserer ut ladningen nå og holder vakt ved den. Descant, sjekk dekslene igjen. Merval, kjør en systemsjekk på fartøyet. Jeg vil ikke at et eneste jon skal trenge ut gjennom skroget. Tvillingene tok et skritt tilbake og bukket mens de gikk. De skulle gjøre som de fikk beskjed om, men sjefen begynte sannelig å bli litt paranoid. Jeg hørte hva dere tenkte, sa Opal skingrende. Jeg er ikke paranoid! Merv gikk bak en skillevegg av stål for å skjerme hjernebølgene sine. Hadde frøken Cowboy virkelig oppfanget tanken? Eller var det bare et utslag av paranoia det også? Tross alt pleide jo paranoide folk å tro at alle tror de er paranoide. Merv stakk hodet frem fra skilleveggen og rettet en tanke mot Opal bare for å sjekke. Kristornia Kort er penere enn deg, tenkte han, så høyt han kunne. En tanke som var likeverdig med høyforræderi, det var sikkert. En som Opal umulig kunne unngå å snappe opp, hvis hun virkelig kunne lese tanker. Opal stirret på ham. Merval? Ja, frøken Cowboy. Du ser rett på meg. Det er svært skadelig for huden min. Beklager, frøken Cowboy, sa Merv og vendte bort blikket, noe som tilfeldigvis gjorde at han kikket ut gjennom vinduet i cockpiten mot sjaktmunningen. Han rakk akkurat å se et leppfartøy stige opp gjennom det holografiske steinutspringet som skjulte porten til fartøyhavnen. Frøken Cowboy, vi har et problem. Han pekte ut gjennom vinduet. Fartøyet hadde steget til 10 meters høyde og svevde over det italienske landskapet. Åpenbart lette det etter noe. De har funnet oss, hvisket Opal skrekkslagen. Så undertrykket hun panikken og foretok en rask analyse av situasjonen. Det der er ikke et jagerfartøy, men et som brukes til transport, konstaterte hun, og gikk raskt ut i cockpiten, tett fulgt av tvillingene. Vi må gå ut fra at Artemis Fowl og kaptein Kort er om bord. De har ingen våpen og kun skannere av enkleste sort. I dette dårlige lyset er vi så å si usynlige for det blotte øyet. De er blinde. Skal vi sprenge dem i filler? Spurte den yngste brillbroren ivrig. Endelig litt av den farten og spenningen han var blitt lovet. Nei, svarte Opal. Et plasmaskudd ville bare avsløre vår posisjon for både menneskenes og Lepps satellitter.
Vi sørger for å være helt stille, slå av alt, til og med luftrensingen. Jeg vet ikke hvordan de har kommet seg så nær oss, men vår eksakte posisjon kan de ikke oppdage med mindre de kjører rett på oss. Og hvis det skjer, vil det ynkelige lille fartøyet deres bli krøllet sammen som papp. Brillbrødrene adlød øyeblikkelig og slo av alle fartøyets systemer. Bra, hvisket Opal og la en slank finger mot leppene. De betraktet fartøyet en lang stund før Opal bestemte seg for å bryte stillheten. Kan den som fjerter vennligst slutte med det? Ellers blir jeg nødt til å tenke ut en passende straff. Det var ikke meg, sa brødrene Brill taust samtidig. Ingen av dem var særlig ivrige etter å finne ut hva den passende straffen for fjerting var. E7, 10 minutter tidligere. Kristonia lirket leppfartøyet gjennom en ekstra kinkig bisjakt og ut i E7. Nesten umiddelbart begynte to røde lamper å blinke på instrumentpanelet. Klokka går, sa hun. Vi har nettopp utløst to av Forléens sensorer. De kommer til å sette fartøyet i sammenheng med sonden og rykke ut umiddelbart. Hvor lang tid tar det? Spurte Artemis. Kristonia regnet i hodet. Hvis de bruker det supersoniske angrepsfartøyet? Under en halvtime. Perfekt, sa Artemis fornøyd. Det er godt å høre du synes det, stønnet Torvstrø. Supersoniske leppoffiserer er aldri et kjærkomment syn blant innbruddstyver. Vi foretrekker som regel subsonisk politi. Kristonia festet fartøyet til et steinutspring i sjaktveggen. Trekker du deg, Torvstrø? Eller er dette bare den vanlige sytingen? Dvergen roterte kjevene for å varme opp til oppgaven han hadde foran seg. Jeg synes jeg har rett til å syte litt. Hvorfor innebærer disse planene alltid at jeg må utsette meg for fare mens dere tre får vente i fartøyet? Artemis ga ham en kjøleveske fra byssa. Fordi du er den eneste som kan gjøre dette, Torvstrø. Bare du kan forpurre Cowboys plan. Torvstrø var ikke imponert. Jeg er ikke imponert, sa han. Dette bør jeg helst få en medalje for. Av ekte gull også. Ingen flere forgylte datadisker. Kristonia føyste ham bort til styrbordluke. Torvstrø, hvis de ikke setter meg i fengsel på livstid, skal jeg starte en kampanje for at du skal få den største medaljen som finnes i Lepps skap. Og amnesti for alle gamle og fremtidige forbrytelser? Kristonia åpnet luka. Gamle, kanskje? Fremtidige, aldri i livet. Men jeg kan ikke garantere noe, for jeg er ikke akkurat den mest populære i politigården akkurat nå. Torvstrø stappet vesken innenfor skjorta. Ok, muligens stor medalje og antagelig amnesti. Jeg slår til. Han satte foten på den glatte steinflaten utenfor. Tunnelvinden slet i beina hans og truet med å styrte ham ned i avgrunnen. Vi møtes her igjen om 20 minutter. Artemis rakte dvergen en liten walkietalkie fra leppskapet. Husk planen, ropte Artemis for å overdøve den voldsomme vinden. Ikke glem å legge igjen kommunikatoren. Stjel bare det du skal, ikke noe mer. Ikke noe mer, gjentok Torvstrø, som ikke så særlig fornøyd ut. Hvem kunne vel vite hva slags verdisaker Opal kunne ha liggende der oppe? Med mindre det er noe som virkelig fanger oppmerksomheten min. Ingenting, sa Artemis hardnakket. Er du sikker på at du kan komme deg inn? Torvstrøs glis avslørte rader med rektangulære tenner. Jeg kan komme meg inn. Bare sørg for at strømmen deres er avslått, og at de ser den andre veien. Butler løftet på vesken med utstyr som han hadde tatt med seg fra fuglegodset. Ingen fare, Torvstrø. De kommer til å se den andre veien. Det garanterer jeg. Politigården, de lavere elementer. Alle sjefene var samlet i kommandosentralen og så på de direkteoverførte oppdateringene av sondens ferd da Forléen kom farende inn. Vi må snakke sammen, sa kentauren gispende til forsamlingen. Hysj, hveste rådets formann Kahartes. Ta en skål med karrigryte. Formann Kahartes eide en flåte av mobile karrikjøkkener i Paradisby. Muldvarp i karri var spesialiteten hans. Åpenbart var det han som sto for bevertningen under denne lille TV-sammenkomsten. Forléen ignorerte buffeen.
Han snappet til seg en fjernkontroll fra et armlene og slo av lyden. «Vi har et stort problem, mine damer og herrer. Opal Cowboy er på frifot, og jeg tror det er hun som står bak Zito-sonden.» En høyrygget svingstol dreide rundt mot ham. I den satt Ark Sol henslengt. «Opal Cowboy?» «Forbløffende. Og hun gjør alt dette fysisk, antar jeg.» «Nei. Hva gjør du i den stolen?» «Det er kommandørens stol. Den virkelige kommandøren, ikke en fra avdelingen for interngranskning.» Sol klappet på de gylne eikenøttene på jakkeslaget. «Jeg er blitt forfremmet.» Forlen ble blek. «Du er den nye rekognkommandøren.» Sols smil kunne ha lyst opp et mørkt rom. «Ja, rådet mente at rekongen har kommet litt ut av kontroll i det siste. De mente, og jeg må si at jeg er enig, at rekongen trenger en fast hånd. Jeg kommer selvfølgelig til å bli i interngranskningen til vi har funnet en passende erstatter.» Forlen fikk et mørkt uttrykk i ansiktet. De hadde ikke tid til dette, ikke nå. Han måtte få klarering til å sende ut det supersoniske fartøyet med en gang. «Ok, Sol. Kommandør. Jeg kan sende inn klagen min senere. Akkurat nå har vi en nødssituasjon her.» Alle lyttet nå, men ingen med særlig entusiasme, bortsett fra oberstløytnant Vinjaja, som alltid hadde vært en trofast tilhenger av Julius Roth, og som garantert ikke ville ha stemt på Sol. Vinjaja var lutterøre. «Hva slags nødssituasjon, Forlen?» spurte hun. Forlen satt en datadisk i rommets multispiller. «Det som befinner seg på Argon-klinikken er ikke Opal Cowboy. Det er en klon.» «Bevis?» forlangte Sol. Forlen uthevet et vindu på skjermen. «Jeg skannet netthinnene hennes og oppdaget at det siste klonen så var Opal Cowboy selv. Åpenbart da hun rømte.» Sol var ikke overbevist. «Jeg har aldri stolt på dippeduttene dine, Forlen. Retina-avleseren din er ikke godkjent som faktisk bevis i rettssalen.» «Dette er ikke noen rettssal, Sol», sa Forlen mellom sammenbitte tenner. «Hvis vi godtar at Opal kan være på frifot, stiller det de siste dagenes hendelser i et helt nytt lys. Et mønster begynner å tre frem. Shellon er død, to feer er borte fra klinikken, Julius er drept og Kristonia har fått skylden. Så, bare noen timer senere, blir det sendt ned en sonde flere tiår før tiden. Cowboy står bak alt dette. Den sonden er på vei hit, og her sitter vi og ser på den på TVFM og spiser stinkende muldvarp i curry.» «Jeg protesterer mot de nedsettende bemerkningene om curryrettene», sa Kahartes såret. «Men ellers ser jeg poenget.» Sol for opp av stolen. «Hvilket poeng? Forlen ser sammenhenger som ikke eksisterer. Han gjør dette bare for å renvaske sin avdøde venn kaptein Kort.» «Kristonia kan være i live», glefset Forlen, «og kanskje hun prøver å gjøre noe med Opal Cowboy.» Sol himlet med øynene. «Men de vitale tegnene hennes opphørte, kentaur. Vi utløste selvødeleggelsesmekanismen i hjelmen hennes. Jeg var til stede, som du kanskje husker.» Noen stakk hodet inn av døren, en av Forlens lab-lærlinger. «Jeg har hentet den kofferten, sjef», sa han andpusten, «så fort jeg kunne.» «Bra jobbet, Rob», sa Forlen og rykket til seg kofferten fra lærlingens hånd. Han snudde den rundt. «Jeg utstyrte både Kristonia og Julius med nye drakter, prototyper. Begge har biosensorer og lokalisatorer. De er ikke koblet til Leps hovedsystem. Jeg tenkte ikke på å sjekke dem tidligere. Kristonias hjelm er kanskje satt ut av spill, men drakten hennes fungerer ennå.» «Hva sier draktens sensorer, Forlen?» spurte Vinjaja. Forlen turte nesten ikke å se etter. Hvis draktens sensorer bare viste en rett strek, ville det være som å miste Kristonia på nytt. Han telte til tre og kikket på den lille skjermen i kofferten. Det var to utslag på skjermen. Det ene var en rett strek, Julius, men det andre var aktivt på alle områder. «Kristonia er i live!»
ropte kentauren og ga kommandør Vinjaya et stort kyss på kinnet. I live og i forholdsvis god form, bortsett fra høyt blodtrykk og praktisk talt null magi på tanken. «Og hvor er hun?» spurte Vinjaya med et smil. Forlen forstørret lokalisatordelen av skjermen. «På vei opp gjennom E7 i fartøyet som ble stjålet av Torvstrø Gravom, hvis jeg ikke tar veldig feil.» Sol var henrykt. «La meg se om jeg har forstått dette riktig. Den drapsmistenkte, Kristonia Kort, befinner seg i et stjålet fartøy, i en sjakt ved siden av Tsitosonden.» «Det stemmer. Det vil gjøre henne til hovedmistenkt hvis det er noe suspekt med denne sonden.» Forlen var svært fristet til rett og slett å trampe på Sol, men for Kristonias skyld holdt han temperamentet i sjakk. «Det eneste jeg ber om, Sol, er at du gir meg grønt lys til å sende det supersoniske fartøyet for å undersøke saken. Hvis jeg har rett, vil din første gjerning som kommandør være å avverge en katastrofe. Og hvis du tar feil, hvilket du antagelig gjør, hvis jeg tar feil, får du sjansen til å arrestere samfunnsfiende nummer én, kaptein Kristonia Kort.» Sol strøk seg over fippskjegget. Det var en situasjon hvor han ikke kunne tape. «Ja vel, send fartøyet. Hvor lang tid vil det ta å gjøre det klart?» Forlen dro opp en telefon fra lommen og slo et hurtignummer. «Major Tang», sa han. «Grønt lys, sett i gang.» Forlen smilte til Ark Sol. «Jeg informerte major Tang på veien hit. Jeg var sikker på at du kom til å se det på samme måte som meg. Kommandører gjør som regel det.» Sol skulte på ham. «Ikke ta deg friheter overfor meg, ponnygutt. Dette er ikke begynnelsen på et vakkert vennskap. Jeg sender fartøyet fordi det er eneste mulighet. Hvis du prøver å manipulere meg på noen måte, eller tøyer sannheten, skal jeg begrave deg i rettsavhør de neste 5 årene, og så skal jeg gi deg sparken.» Forlen hørte ikke på ham. Det ble mer enn nok tid til å utveksle trusler senere. Akkurat nå måtte han konsentrere seg om fartøyets ferd. Han hadde gått gjennom sjokket over Kristonias død en gang, og han aktet ikke å være med på det en gang til. E7 Torvstrø Gravom kunne ha vært idrettsutøver. Han hadde de kjevene og det resirkuleringssystemet som trengtes til sprintgraving, eller til og med terrenggraving. Massevis av naturlig talent, men ikke noe engasjement. Han hadde prøvd seg et par måneder på skolen, men den harde treningen og det strenge kostholdet passet ham ikke. Torvstrø kunne ennå huske at gravetreneren på skolen hadde gitt ham en pep-talk etter treningen en kveld. «Du har kjevene, Gravom», hadde den gamle dvergen medgitt. «Og du har jaggu-hekken. Jeg har aldri sett noen som kan pumpe ut bobler som deg. Men du har ikke interessen, og det er det viktigste.» Kanskje den gamle dvergen hadde hatt rett? Torvstrø hadde aldri hatt noen interesse for uselviske aktiviteter. Tunnelgraving var en ensom jobb, og det var ikke mye penger i det heller. Og siden det var en etnisk idrett, var det ingen TV-selskaper som var interessert. Ingen reklame betydde at det ikke ble noen fete kontrakter for utøverne. Torvstrø hadde kommet frem til at graveferdighetene hans kunne brukes på mer lønnsomt vis på lovens skyggeside. Hvis han hadde litt gull, ville kanskje sjansene øke for at hunndvergene ringte ham tilbake. Og her var han altså, i ferd med å bryte alle sine regler, på vei til å bryte seg inn i en farkost som var fullstappet med sensorer og hvor det oppholdt seg bevæpnede fiender. Bare for å hjelpe noen andre. Av alle farkoster på jorden eller under den, måtte Artemis absolutt få noen inn i det mest teknologisk avanserte fartøyet som fantes. Hver eneste kvadratcentimeter av smygfartøyets overflate var utstyrt med laser, bevegelsessensorer, statiske felt og hvem visste hva mer. Men alarmer var ikke til noen nytte hvis de ikke var slått på. Og det var nettopp det Torvstrø satte sin lit til. Torvstrø vinket farvel i retning av fartøyet, bare i tilfelle noen ennå så på ham, og tok seg frem over steinutspringet og inn til sikkerheten ved sjaktveggen. Dverger liker ikke høyder,
og det at han teknisk sett befant seg under havets overflate, hjalp ikke akkurat noe på svimmelheten. Dvergen lot fingrene gli inn i en åre av myk leire som skjøt ut fra bergveggen. Hjemme. En dverg var hjemme hvor som helst, der det fantes leire. Torvstrø kjente at roen senket seg over ham. Han var trygg nå. I hvert fall inntil videre. Dvergen hektet kjeven av ledd med to knepp, som ville ha fått enhver annen tenkende art til å grøsse. Så åpnet han rumpeklaffen og stupte inn i leiren. De kvernende tennene hans skyflet inn bøttevis med leire fra sjaktveggen og lagde straks en tunnel. Torvstrø kravlet inn i den og lukket hullet etter seg med resirkulert materiale fra bakenden. Etter 5-6 munnfuller registrerte sonarfibrene i håret hans en klippehylle rett foran ham, og han justerte kursen tilsvarende. Smygfartøyet ville ikke stå parkert på steingrunn siden det var topp moderne og derfor utstyrt med en batteristang. Disse teleskopstengene ble senket ned fra skipets buk og boret seg 15 meter ned i jorden for å lade opp fartøyets batterier med jordens egen kraft, den reneste energi som fantes. Batteristangen vibrerte en anelse mens den arbeidet, og det var denne vibrasjonen som Torvstrø nå peilet seg inn på. Det tok ham litt over 5 minutter med jevn tygging å komme seg rundt klippehyllen og frem til spissen av batteristangen. Vibrasjonen hadde allerede gjort jorden løsere, og det var en smal sak for Torvstrø å lage seg en liten hule. Han bredte spytt utover veggene og ventet. Kristonia styrte leppfartøyet gjennom den lille fartøyhavnen og overstyrte dørene med rekognkoden sin. Politigården hadde ikke brydd seg om å forandre koden hennes, for så vidt de visste var hun jo død. Et lag av svarte regnskyer fikk skygger til å vandre over den italienske landsbygda da farkosten kom ut av det holografiske utspringet som skjulte fartøyhavnen. Et tynt rimlag dekket den rødaktige jorden, og en sørlig vind løftet halen på fartøyet. «Vi kan ikke bli her ute særlig lenge», sa Kristonia og slappet av på gassen så de bare svevde. «Dette fraktfartøyet har hverken skjold eller våpen.» «Vi behøver ikke være her lenge», sa Artemis. «Fly i et søkemønster som om vi ikke er helt sikre på hvor smygfartøyet er.» Kristonia tastet inn noen koordinater i datamaskinen ombord. «Det er du som er geniet.» Artemis snudde seg mot Butler, som satt i midtgangen med beina i kors. «Nå, gamle venn, kan du sørge for at Opal Cowboy ser i denne retningen.» «Skal bli», sa Butler, og krabbet bort til utgangen på babords side. Han trykket på åpningsknappen med knokene, og døren gled til side. Det ristet en anelse i fartøyet da kabintrykket ble jevnet ut. Så var det stille igjen. Butler åpnet vesken med våpen og valgte ut en håndfull metallkuler omtrent på størrelse med tennisballer. Han åpnet sikkerhetsdekselet på en av dem og trykket på knappen under med tommelen. Sakte begynte knappen å stige tilbake til utgangsstillingen. 10 sekunder til knappen er i flukt med overflaten. Da oppstår det kontakt. «Takk for forelesningen», sa Artemis tørt. «Men dette er neppe riktig tidspunkt.» Butler smilte og kastet metallkulen opp i luften. 5 sekunder senere eksploderte den og lagde et lite krater i jorden under dem. Svidde linjer strakte seg ut fra krateret og fikk det til å se ut som en svart blomst. «Jeg skal vedde på at Opal ser hit nå», sa Butler og gjorde klar granat nummer 2. «Jeg er sikker på at det er flere som også kommer til å se hit snart. Eksplosjoner går som regel ikke upåaktet hen særlig lenge. Vi er på et forholdsvis isolert sted. Nærmeste landsby er om lag 1,5 mil herfra. Hvis vi har flaks, gir det oss 10 minutter. Neste rute i søkemønsteret, takk, Kristonia. Men ikke for nær. Vi vil jo ikke skremme dem bort.» 15 meter under bakken ventet Torvstrø Gravom i sin lille gjør-det-selv-hule og fulgte med på tuppen av batteristangen. Så fort den sluttet å vibrere, begynte han å jobbe seg oppover gjennom den løse leiren. Teleskopstangen var varm å ta på, oppvarmet av energien den ledet opp til fartøyets batterier. Torvstrø brukte den til å ta seg lettere frem og dro seg oppover med hendene.
Leiren han tygde i seg var blitt brutt opp og tilsatt luft da stangen boret seg ned i den, og Torvstrø var glad for den ekstra luften. Han gjorde den om til tarmgass og brukte den til å drive seg oppover. Torvstrø satte opp farten ved å pumpe luften og leiren gjennom resirkuleringskanalene sine. Opal ville bare bli distrahert av fartøyet en liten stund før det gikk opp for henne at det var en avledningsmanøver. Stangen ble tykkere jo lenger opp han kom, helt til han kom til en gummiforsegling på undersiden av fartøyet, som sto på tre inntrekkbare bein en halv meter over bakken. Under flygning ville denne forseglingen være dekket av en metallplate, men akkurat nå fløy ikke fartøyet, og sensorene var slått av. Torvstrø kravlet ut av tunnelen og hektet kjeven på plass igjen. Dette var presisjonsarbeid, og han måtte ha tennene under full kontroll. Gummi var ikke et anbefalt innslag i en dvergs kosthold, og kunne derfor ikke svelges. Halvfordøyd gummi kunne korke igjen tarmene like effektivt som en tønne med lim. Det var et vanskelig bitt, kinkig å få tak. Torvstrø presset kinnet mot batteristangen og lirket seg oppover til han kunne få tak i forseglingen med fortennene. Da gikk han løs på den tykke gummien og roterte kjeven i små sirkler til tennene i overmunnen brøt gjennom. Så utvidet han flengen ved å male med tennene til det var en 10 centimeter lang revne i gummien. Nå kunne Torvstrø få den ene siden av munnen inn i åpningen. Han rev av store biter og passet nøye på å spytte dem ut igjen med en gang. På under et minutt hadde Torvstrø revet opp et hull på 30 ganger 30 centimeter, akkurat stort nok til at han kunne presse seg gjennom. Enhver som ikke kjenner så godt til dverger, ville ha satt penger på at Torvstrø aldri kunne ha klart å presse sin velfødde kropp gjennom en så liten åpning. Men da ville de ha tapt. Dverger hadde flyktet fra sammenstyrtninger i flere tusen år og hadde utviklet evnen til å presse seg gjennom trangere hull enn dette. Torvstrø trakk inn magen og vrikket seg gjennom den oppflerrete forseglingen med hodet først. Han var glad for å komme seg bort fra den svake morgensolen. Sollys var noe annet dverger ikke likte. Etter bare noen minutter i direkte sollys blir en dvergs hud rødere enn en kokt hummer. Han klatret opp batteristangen og inn i fartøyets maskinrom. Noen flate batterier og en hydrogengenerator la beslag på det meste av plassen i det lille rommet. I taket var det en luke som burde føre til lasterommet. Det gikk lysrep gjennom hele rommet som avga et grønnaktig skjær. Eventuelle strålingslekkasjer fra generatoren ville vises med lila farge. Grunnen til at lysrepene virket uten strøm var at lyset ble skapt av spesielt fremdyrkede alger som ga fra seg denne typen lys i nedbrytingsprosessen. Ikke at Torvstrø visste noe av dette. Han syntes bare at det minnet veldig om lyset fra dvergenes selvlysende spytt, og gjenkjennelsen fikk ham til å slappe av. Faktisk slappet han tilfeldigvis av litt for mye, for han lot en liten boble av tunnelgass slippe ut gjennom rumpeklaffen. Forhåpentligvis ville ingen merke det. Om lag et halvt minutt senere hørte han Opals stemme ovenfra. «Kan den som fjerter vennligst slutte med det, ellers blir jeg nødt til å tenke ut en passende straff?» «Au da», tenkte Torvstrø skyldbevisst. «I dvergkretser anses det som nesten kriminelt å la andre ta skylden for ens egne luftbobler.» Vanens makt gjorde nesten at Torvstrø løftet hånden og tilsto, men heldigvis var selvoppholdelsesdriften sterkere enn samvittigheten. Noen øyeblikk senere kom signalet. Det var vanskelig å gå glipp av. Eksplosjonen rystet hele fartøyet så det krenget i 20 graders vinkel. Det var på tide å sette i gang og stole på at Artemis hadde rett når han sa at det var nesten umulig ikke å se på en eksplosjon. Torvstrø skjøv forsiktig opp luka med issen. Dvergen ventet halvveis at noen skulle tråkke på den, men lasterommet var tomt. Torvstrø åpnet luken og smøg seg helt opp i det lille rommet. Det var mye der som interesserte ham. Kasser med gullbarrer, pleksiglassbokser med menneskepenger og antikke smykker som hang på utstillingsdukker. Opal aktet tydeligvis ikke å være fattig i sin nye rolle som menneske. Torvstrø knabbet en enkelt diamantørering fra en byste like ved. Jo da, Artemis hadde sagt at han ikke skulle ta noe, men hva så? En ørering ville ikke sinke ham.
Torvstrø puttet diamanten som var på størrelse med et dueegg i munnen og svelget den. Senere, når han var alene, kunne han presse den ut. Inntil da kunne den ligge trygt klemt inn mot bukveggen og komme ut blankere enn da den gikk inn. En ny eksplosjon fikk gulvet til å riste under føttene på ham, noe som minnet ham på at han måtte fortsette. Han gikk bort til døren som sto litt på gløtt. Det neste rommet var passasjerrommet, og det var akkurat så lekkert som Kristonia hadde beskrevet det. Torvstrøs overlepper kruset seg i en grimase ved syn av pelskledde stoler. Motbydelig. På den andre siden av passasjersalongen lå kokpitten. Opal og de to vennene hennes var klart synlige der de sto og stirret oppmerksomt ut gjennom vinduet. De lagde ikke en lyd og sa ikke et ord. Akkurat som Artemis hadde sagt. Torvstrø gikk ned på kne og krabbet over teppet i salongen. Nå var han fullt synlig. Hvis en av feene skulle snu seg, ville han være strandet midt i salongen uten noe annet å gjemme seg bak enn smilet sitt. Bare fortsett, og ikke tenk på det, sa Torvstrø til seg selv. Hvis Opal får tak i deg, lat som du har gått deg vill eller lider av hukommelsestap eller nettopp har våknet av et koma. Kanskje hun vil synes synd på deg og gi deg litt gull før hun sender deg av sted? Ha, sikkert. Noe knirket svakt under kneet til Torvstrø. Dvergen stivnet til, men feen reagerte ikke på lyden. Antakelig var det lokket på bytteboksen, Opals lille gjemmested. Torvstrø krabbet rundt boksen. Hvis det var noe han ikke trengte nå, var det mer knirking. To sprengladninger lå på en stol i høyde med Torvstrøs nese. Han kunne ikke tro sine egne øyne. Der, mindre enn en meter unna. Dette var den delen av planen som var basert på flaks. Hvis en av Brill-brødrene hadde stukket ladningen under armen, eller hvis det var flere ladninger enn han kunne bære, ville de ikke hatt noe annet valg enn å kjøre rett inn i fartøyet og håpe at det ville sette henne ut av spill. Men her lå de og formelig ba om å bli stjålet. Når Torvstrø begikk et ran, ga han ofte stemmer til gjenstanden han skulle til å ta. Han visste at det ville høres litt sprøtt ut for resten av verden, men han var mye alene og trengte noen å snakke med. «Kom igjen, herr kjekke dverg», sa en av ladningene med hes falsett stemme. «Jeg venter. Jeg trives ikke her, forstår du. Redd meg, vær så snill.» «Som du vil, frue», tenkte Torvstrø og dro frem vesken han hadde hatt innenfor skjorta. «Jeg skal ta deg med, men vi skal ikke så langt.» «Meg også», sa den andre ladningen. «Jeg vil også bort herfra.» «Ikke vær redd, mine damer. Dit dere skal, er det nok av plass til dere begge.» Da Torvstrø og Gravom smøg seg ut gjennom hullet i forseglingen et minutt senere, lå ikke ladningene på stolen lenger. Der de hadde ligget, var det steden en liten, håndholdt kommunikator. De tre feene satt tause i smygfartøyets kokpitt. En av dem konsentrerte seg om fraktfartøyet som svevde 200 meter fra baugen deres. De to andre konsentrerte seg om ikke å fjerte, og ikke å tenke på å ikke fjerte. Inngangen på siden av fraktfartøyet gled opp, og noe blinket i morgensolen idet det falt mot jorden. Noen sekunder senere eksploderte dette noe så smygfartøyet gynget på støtputene. Brill-brødrene gispet, og Opal ga begge to en ørefik. Opal var ikke bekymret. De lette. Det var et skudd i blinde, eller i hvert fall nesten. Om en halvtime ville det kanskje være lyst nok til at de kunne se skipet med det blotte øyet, men inntil da gikk det riktig så fint i ett med landskapet. Takket være et skrog lagd av smygmalm og kamufolie. Foul måtte ha gjettet seg til hvor de var fordi denne sjakten lå så nær sonden, men alt han hadde var en antakelse. Selvfølgelig ville det ha vært herlig å sprenge dem i filler, men plasmaskudd ville utløse Forlens satellittovervåkningssystem og praktisk talt male en målskive på skroget deres. Hun tok en diger blokk og penn fra instrumentpanelet og skriblet ned en beskjed på den. «Hold dere stille og rolige. Selv om en av granatene skulle treffe oss, vil den ikke trenge gjennom skroget.» Merval tok blokken. «Kanskje vi skulle komme oss bort»,
Snart dukker gjørmemenneskene opp. Opal skrev et svar. Kjære Merval, vennligst ikke begynn å tenke, du får bare vondt i hodet. Vi venter til de drar. På så nært hold ville de faktisk kunne høre oss når vi starter motorene. En ny eksplosjon rystet smygfartøyet. Opal kjente en svettedråpe renne nedover pannen. Dette var latterlig. Hun svettet jo ikke, og i hvert fall ikke påsyn av tjenerne. I løpet av 5 minutters tid ville menneskene komme for å undersøke hva som foregikk. Det var slik det var. Altså ville hun vente i 5 minutter og så prøve å snike seg forbi leppfartøyet. Og hvis hun ikke kunne snike seg forbi det, kunne hun sprenge dem i lufta og satse på at hun klarte å hamle opp med det supersoniske fartøyet som utvilsomt ville komme for å undersøke. Flere granater ble sluppet fra leppfarkosten, men de var lenger unna nå, og sjokkbølgene forårsaket bare så vidt en svak skjelving i smygfartøyets skrog. Dette fortsatte i 2-3 minutter uten den minste fare for Opal eller brødrene Brill. Og så ble plutselig døren på siden av fraktfartøyet lukket før det suste ned i sjakten igjen. «Hm», sa Opal. «Overraskende.» «Kanskje de gikk tom for ammunisjon», foreslo Merv, selv om han visste at Opal kom til å straffe ham for at han kom med en mening. «Er det det du tror, Merval? At de gikk tom for eksplosiver og bare bestemte seg for å la oss slippe unna? Tror du virkelig at det er slik, din imbesile etterligning av et tenkende vesen? Har du i det hele tatt noen hjernelapper?» «Jeg spilte bare djevelens advokat», mumlet Merv tafatt. Opal reiste seg fra setet og viftet med hånden mot begge Brill-brødrene. «Bare hold munn! Jeg må snakke med meg selv litt.» Hun begynte å gå frem og tilbake i den lille kokpitten. «Hva er det som foregår her? De sporer oss til sjakten, setter i gang rene fyrverkeriet, og så bare forsvinner de, uten videre. Hvorfor? Hvorfor?» Hun gned seg i begge tinningene med knokene. «Tenk!» Plutselig kom Opal på noe. «I går kveld. Et fartøy ble stjålet i E1. Vi hørte om det på politiradioen. Hvem var det som stjal det?» Skant trakk på skuldrene. «Vet ikke. En eller annen dverg. Spiller det noen rolle?» «Akkurat. En dverg. Og var ikke en dverg innblandt i Artemis Fowl-beleiringen? Og gikk det ikke rykter om at samme dverg hjalp Julius med å bryte seg inn i cowboy-laboratorier?» «Rykter. Ingenting ble bevist.» Opal snudde seg mot Skant. «Kanskje det er fordi denne dvergen, til forskjell fra dere, er smart. Kanskje han ikke ønsker å bli tatt.» Feen brukte en liten stund på å la mønsteret tre frem. «De har altså en dverg som er innbruddstyv, et fartøy og eksplosiver. Kort må forstå at de ynkelige granatene ikke kan trenge gjennom skroget vårt, så hvorfor kaste dem da? Med mindre...» Sannheten slo ned i henne som et fysisk slag i magen. «Å nei», gispet hun. «En avledningsmanøver. Her satt vi som noen idioter og så på de pene lysene, og hele tiden...» Hun dyttet Skant til side og løp inn i salongen. «Ladningene!» hylte hun. «Hvor er de?» Skant gikk rett bort til stolen. «Ingen fare, frøken Cowboy, de ligger akkurat...» Han stanset, og det siste ordet i setningen satte seg fast i halsen på ham. «Jeg... De var akkurat her, på stolen.» Opal tok opp den lille håndholdte radioen. «De leker med meg. Si meg at du hadde lagt reserveladningen på et trygt sted.» «Nei», sa Skant ulykkelig. «De lå på samme sted.» Merv presset seg forbi ham og inn i lasterommet. «Luka til maskinrom er åpen.» Han stakk hodet ned i luka. Stemmen hans hørtes svakt, dempet av gulvplatene. «Forseglingen rundt batteristangen er revet i stykker, og det er fotspor her. Noen har tatt seg inn denne veien.» Opal kastet hodet bakover og skrek. Hun holdt tonen lenge til å være så liten. Til slutt slapp hun opp for luft. «Følg etter det fartøyet», gispet hun da hun hadde fått igjen pusten.
Jeg modifiserte de sprengladningene selv, og de kan ikke desarmeres. Vi kan ennå detonere dem. I det minste kan vi tilintetgjøre fiendene mine. Ja vel, frøken Cowboy, sa Merv og skant i kor. Ikke se på meg! Hylte Opal. Brillbrødrene flyktet ut i kokpitten og prøvde på en og samme gang å bukke, se ned i gulvet, ikke tenke på noe farlig, og fremfor alt å ikke fjerte. Torvstrø ventet på møtestedet da leppfartøyet kom tilbake. Butler åpnet døren og dro dvergen inn etter kragen. Fikk du tak i den? Spurte Artemis ivrig. Torvstrø rakte ham den svulmende vesken. Her, og før du spør, jeg la igjen radioen. Alt gikk altså etter planen? Til punkt og prikke, svarte Torvstrø, som unnlot å si noe om diamanten som lå i trygg forvaring i magen hans. Utmerket, sa Artemis, skyndte seg forbi dvergen og ut i kokpitten. Av sted, ropte han og klappet på Kristonias nakkestøtte. Kristonia hadde allerede satt fartøyet i gir og holdt bare igjen med bremsen. Av sted med oss, sa hun, slapp opp bremsen og ga full gass. Leppfartøyet for ut av steinutspringet som en stein fra en sprettert. Artemis bein lettet fra gulvet og flagret ut bak ham som vindpølser. Resten av ham ville ha gått samme veien hvis han ikke hadde holdt seg fast i nakkestøtten. Hvor mye tid har vi? Spurte Kristonia mellom lepper som vibrerte av G-kraften. Artemis dro seg frem til passasjersetet. Noen minutter. Malmen kommer til å nå en dybde av 170 kilometer om nøyaktig et kvarter. Opal kommer til å være i hælene på oss hvert øyeblikk nå. Kristonia fløy tett inntil sjaktveggen og virvlet mellom to tårn av stein. Den lavere delen av E7 var ganske rett, men denne strekningen fulgte sprekkene i de tektoniske platene som en korketrekker gjennom jordskorpen. Kommer dette til å fungere, Artemis? Sa Kristonia. Artemis tenkte over spørsmålet. Jeg vurderte 8 forskjellige planer, og dette var den beste. Ikke desto mindre har vi 64% sjanse for å lykkes. Nøkkelen er å holde Opal distrahert så det ikke går opp for henne hva vi holder på med. Det er din oppgave, Kristonia. Klarer du det? Kristonia lukket fingrene om rattet. Ingen fare. Det er ikke ofte jeg får sjansen til å bedrive litt avansert flyging. Opal kommer til å ha så fullt opp med å fange oss at hun ikke får tid til å tenke på noe annet. Artemis så ut gjennom frontruten. De var på vei rett nedover, mot jordens indre. På denne dybden og med denne hastigheten varierte tyngdekraften, så det ene øyeblikket satt de som fastnaglet mot ryggstøttene, det neste ble de presset fremover mot sikkerhetsbeltene. Mørket i sjakten omsluttet dem som tjære, bortsett fra strålene fra fartøyets lyskastere. Gigantiske steinformasjoner dukket opp i lyskjeglen på vei rett mot fartøyets nese, for så å forsvinne igjen. På et eller annet vis klarte Kristonia å styre unna alle hindre uten å være borte i bremsen en eneste gang. Et ikon krøp frem over instrumentpanelets plasmaskjerm. Det representerte gassavviket som var Opals skip. De har oppdaget oss, sa Kristonia, som oppfattet bevegelsen i øyekroken. Artemis' mage var som en hard knute av flysyke, angst, utmattelse og opprømthet. Ja vel, sa han nesten til seg selv. Jakten er i gang. Ved munningen av E7 satt Merv ved rattet i smygfartøyet. Skant overvåket instrumentene, og Opal tok seg av ordregivningen og generell skriking og skråling. Har vi noe signal fra sprengladningene? Skrek hun fra stolen sin. Den stemmen hennes begynner virkelig å bli irriterende, tenkte Skant, men ikke altfor høyt. Nei, svarte han. Ingenting, og det betyr at de må være i fartøyet deres. Skjoldene deres må blokkere signalet fra ladningene. Vi må komme oss nærmere. Eller jeg kan sende detonasjonssignalet likevel. Kanskje vi har flaks? Opals skrik ble enda mer gjennomtrengende. Nei, vi må ikke sprenge før fartøyet når en dybde av 170 kilometer. Hvis vi gjør det, vil ikke malmen skifte kurs. Hva med denne tåpelige kommunikatoren? Noe fra den? Nei, sa Skant. Hvis det finnes en til, må den være slått av. Vi kan alltids dra tilbake til Tsitos anlegg, sa Merv. Vi har 10-12 ladninger til der. Opal bøyde seg frem i setet og dunket til Mervs skulder med de bitte små nevene sine. Idiot,
tosk, dumskalle? Er du med i en slags dumhetskonkurranse eller noe sånt? Er det det, hva? Hvis vi drar tilbake til Tsitos gård, vil malmen ha sunket for dypt innen vi er tilbake. For ikke å snakke om at kaptein Kort vil legge frem sin versjon av hendelsene for Lepp, og da blir de i hvert fall nødt til å verksette en undersøkelse, om ikke mer. Vi må komme oss nærmere, og vi må detonere. Selv om vi går glipp av det tidspunktet som er best for sonden, vil vi i hvert fall gjøre call på alle som kan vitne mot meg. Smygfartøyet hadde nærhetssensorer koblet til navigasjonssystemet, slik at Opal og kompani ikke behøvde å bekymre seg for å kollidere med sjaktveggene eller stalaktitter. «Hvor lenge før vi er innenfor detonasjonsavstand?» bjeffet Opal. For å være ærlig minnet det mer om gneldring. Merv gjorde noen raske beregninger. 3 minutter, ikke mer. Hvor dypt kommer de til å være da? Litt mer regning. 250 kilometer. Opal kløp seg i nesen. Det kan gå. Forutsatt at de har begge ladningene, kan eksplosjonen være nok til å lage en sprekk i bergveggen, selv om sprengkraften ikke vil gå i noen bestemt retning slik vi hadde planlagt. Det er vårt eneste valg. Hvis det mislykkes, får vi i det minste tid til å samle oss. Så fort de er på 170 kilometer, send detonasjonssignalet. Send det kontinuerlig. Kanskje vi har flaks? Merv åpnet et sikkerhetsdeksel av plast over detonasjonsknappen. Bare noen sekunder igjen. Artemis innvoller prøvde å presse seg opp gjennom halsen. «Denne holken trenger nye gyroskoper», sa han. Kristonia nikket bare så vidt. Hun var for opptatt med å konsentrere seg om en ekstra vrien rekke med kroker og sløyfer i sjakten. Artemis kikket på tallene på instrumentpanelet. «Vi er på 170 kilometers dypt nå. Opal kommer til å prøve å sprenge. Hun tar fort inn på oss.» Torvstrø stakk hodet inn fra passasjerrommet. «Er all denne ristingen og krengingen virkelig nødvendig? Jeg har spist ganske mye nylig.» «Nesten fremme», sa Artemis. «Turen er så å si over. Be Butler om å åpne vesken.» «Ok. Er du sikker på at Opal kommer til å gjøre det vi vil hun skal?» Artemis smilte beroligende. «Selvsagt er jeg det. Det ligger i den menneskelige natur, og Opal er jo menneske nå, ikke sant?» «Nå, Kristonia, stans!» Merval kakket på instrumentpanelet. «De vil ikke tro dette opp, frøken Cowboy.» En svak antydning til et smil streifet Opals lepper. «Ikke si det. De har stanset.» Mer ristet forbløffet på hodet. «Ja, de svever på 200 kilometers dyp. Hvorfor skulle de finne på noe sånt?» «Det er ingen vits i å prøve å forklare deg det, Merval. Bare fortsett å sende detonasjonssignalet, men senk farten. Jeg vil ikke være for nær når vi får kontakt.» Hun trommet med neglene på den håndholdte kommunikatoren som dvergen hadde lagt igjen. «Når som helst nå.» En rød lampe tentes på kommunikatoren, ledsaget av en lett vibrasjon. Opal smilte og åpnet skjermen på walkietalkien. Artemis' bleke ansikt fylte den lille skjermen. Han prøvde å smile, men det var åpenbart anstrengt. «Opal, jeg gir deg en sjanse til å overgi deg. Vi har desarmert ladningene dine, og Lepp er på vei. Det vil være bedre for deg om du overgir deg til kaptein Kort, enn å kaste deg inn i en skytekamp med et væpnet Leppskip.» Opal klappet i hendene. «Bravo, unge herr Foul, for en fabelaktig oppdiktet historie. Men kanskje jeg nå skulle fortelle deg den virkelige sannheten. Dere har oppdaget at ladningene ikke kan desarmeres. Bare det at jeg kan ta imot kommunikasjonssignalene deres betyr at mitt detonasjonssignal snart kommer til å trenge gjennom skjoldene deres. Dere kan ikke dumpe ladningene, for da sprenger jeg dem i sjakten, akkurat slik jeg hadde planlagt opprinnelig. Så avfyrer jeg bare noen varmesøkende raketter mot fartøyet deres, og hvis dere prøver å komme unna igjen, følger jeg etter og trenger gjennom skjoldene deres før dere kommer dere bort fra den parallelle strekningen. Dere står ikke i forbindelse med Lepp. Hadde dere gjort det, ville vi ha snappet opp kommunikasjonen deres.
Så deres eneste mulighet er altså denne ynkelige bløffen. Og ynkelig er den virkelig. Dere prøver åpenbart å oppholde meg til malmen har passert deres dybde. Du nekter altså å overgi deg? Opal trommet på haken med en velmanikyrert negl og lot som hun tenkte på saken. Ja, faktisk. Jeg tror jeg fortsetter kampen, mot alle odds. Og forresten, vær så vennlig ikke å se rett på skjermen. Det er ikke bra for huden min. Artemis sukket dramatisk. Vel, hvis vi må dø, dør vi i hvert fall ikke på tom mage. Det var en usedvanlig nonchalant kommentar å komme med når man bare hadde noen sekunder igjen å leve, selv for et menneske. På tom mage? Ja, sa Artemis. Torvstrø tok noe mer fra fartøyet ditt også. Han plukket opp en liten kakaopudret kule og viftet med den foran kamera. Trøflene mine, gispet Opal. Dere har tatt dem. De er rett og slett ondskapsfullt. Artemis puttet lekkerbiskene i munnen og tygde sakte. De er virkelig himmelske. Jeg kan forstå hvorfor du savnet dem på klinikken. Vi blir nødt til å jobbe virkelig hardt for å rekke å spise alt vi tok før du sprenger oss i småbiter. Opal freste som en katt. Å drepe dere skal bli så lett! Hun snudde seg mot Merv. Har vi noe signal ennå? Ingenting, frøken Cowboy. Men snart. Hvis vi har kommunikasjon, kan det ikke vare lenge nå. Kristonia presset hodet inn i bildet. Det ene kinnet bulte av trøfler. De smelter virkelig munnen, Opal. Den dødsdømte besetningens siste måltid. Opal kakket faktisk i skjermen med en negl. Du overlevde to ganger kort. Du kommer ikke til å gjøre det igjen, det garanterer jeg. Kristonia lo. Du skulle se Torvstrø, han skyfler virkelig innpå de trøflene. Opal var rasende. Noe signal? Selv nå, når den sikre undergang var bare noen øyeblikk unna, hånte de henne. Ikke ennå, snart. Fortsett å prøve, hold fingeren på knappen. Opal løsnet sikkerhetsbeltet og strente bort til salongen. Dvergen kunne ikke ha fått med seg alle trøflene og sprengladningene. Det kunne ikke være mulig. Hun hadde gledet seg sånn til en neve av den deilige sjokoladen så snart Paradisby var ødelagt. Hun la seg på kne på teppet og stakk hånden inn under sømmen og frem til den skjulte haspen. Den gikk opp ved berøring, og bytteboksens lokk gled opp og bakover. Det var ikke en eneste trøffel igjen i boksen. Isteden var det to spesialbygde sprengladninger der. Et øyeblikk skjønte ikke Opal hva det var hun så. Så ble det skremmende klart for henne. Artemis hadde aldri stjålet sprengladningene. Han hadde bare fått dvergen til å flytte dem. Når de lå i bytteboksen, kunne de verken oppdages eller ta imot noe detonasjonssignal. Så lenge lokket var igjen. Nå hadde hun nettopp åpnet boksen selv. Artemis hadde narret henne til å besegle sin egen skjebne. Blodet forsvant fra Opal Cowboys ansikt. «Merval!» skrek hun. «Detonasjonssignalet!» «Ingen fare, frøken Cowboy!» ropte feen fra kokpiten. «Vi fikk nettopp kontakt! Ingenting kan stoppe det nå!» Grønne nedtellingsklokker våknet til liv på begge ladningene og begynte å telle ned fra 20. Standard gruveutstyr. Opal kastet seg inn i kokpiten. Hun var blitt lurt, overlistet. Nå kom ladningene til å sprenges på 119,5 kilometers dyp til ingen nytte, langt over den parallelle strekningen. Selvfølgelig ville hennes eget fartøy bli ødelagt, og hun kom til å bli strandet slik at det bare var for lepp å hente henne. Teoretisk sett i hvert fall. Men Opal Cowboy sørget alltid for å ha alternativer. Hun spente seg fast i et sete i kokpitten. «Jeg råder dere til å spenne dere fast», sa hun kort til brødrene Brill. «Dere har sviktet meg. Ha det fint i fengselet!» Merv og Skant hadde knapt rukket å få på seg beltene før Opal startet gelutskytningskapslene under setene deres. De ble straks omsluttet av en boble med ravgul støtgel og skutt ut mellom noen paneler som hadde glidd fra hverandre i skroget. Boblene av støtgel hadde ingen egen drivkraft, men ble skutt bort fra faresonen av den gassladningen som slynget dem ut.
Gelen sto imot både ild og eksplosjoner og inneholdt nok oksygen til en halvtimes rolig pusting. Merv og Skant ble kastet gjennom mørket til de kom i kontakt med sjaktveggen. Gelen klistret seg til bergveggen, og der ble brødrene Brill hengende, tusenvis av kilometer hjemmefra. I mellomtiden skyndte Opal seg å taste noen koder inn i fartøyets datamaskin. Hun hadde mindre enn 10 sekunder til å gjennomføre sitt siste angrep. Artemis Fowl hadde kanskje slått henne denne gangen, men han skulle ikke få leve til å godte seg over det. Opal aktiverte og sendte behendig ut 2 varmesøkende plasmaraketter fra neserørene, og så skjøt hun ut seg selv i nødkapselen sin. Ingen støt gel for Opal Cowboy. Hun hadde selvfølgelig bygd inn en luksuskapsel, men bare én. Det var ingen grunn til at tjenerne også skulle ha det så bekvemt. Faktisk brydde ikke Opal seg noe om hva som skjedde med brødrene Brill, enten det var det ene eller det andre. Hun hadde ikke noe bruk for dem lenger. Hun blåste sikkerhetsforskriftene og ga full gass. Hvem brydde seg vel om hun sved fartøyets skrog? Det kom uansett snart til å bli noe mye verre enn bare svidd. Kapselen suste mot overflaten i en fart av over 800 km i timen. Ganske fort, men ikke fort nok til å slippe helt unna sjokkbølgen fra de 2 spesialformede ladningene. Smygfartøyet eksploderte i et glimt av mangefarget lys. Kristonia styrte leppfartøyet tett inntil veggen for å unngå fallende vrakrester. Da sjokkbølgene hadde passert, ventet passasjerene i fartøyet i stillhet, mens datamaskinen kjørte en skanning av sjaktstrekningen over dem. Til slutt dukket 3 røde prikker opp i den tredimensjonale fremstillingen av sjakten. 2 av dem var stillestående, mens den tredje beveget seg med høy fart mot overflaten. «De klarte seg», sukket Artemis. «Jeg har ingen tvil om at prikken som beveger seg er Opal. Vi burde plukke henne opp.» «Vi burde vel det», sa Kristonia, men hun så ikke så glad ut som man kunne ha ventet. «Men vi gjør det ikke.» Artemis reagerte på Kristonias tone. «Hvorfor ikke? Hva er i veien?» «Det der er i veien», sa Kristonia og pekte på skjermen. 2 prikker til var dukket opp og nærmet seg dem med svært høy fart. Datamaskinen identifiserte prikkene som raketter og fant deretter et treff i databasen. Varmesøkende plasmaraketter. De har peilet seg inn på motorene våre. Torfstrø ristet på hodet. Hun der Cowboy er jammen en bitte liten fe. Hun kunne bare ikke la være. Artemis stirret på skjermen som om han kunne uskadeliggjøre rakettene ved å konsentrere seg. Jeg burde ha forutsett dette. Butler stakk sitt digre hode over skulderen på ham. «Har du noe du kan lokke rakettene bort med?» «Dette er et fraktfartøy», svarte Kristonia. «Vi er heldige som har skjold.» «Rakettene har peilet seg inn på vår varmeprofil.» «Ja», sa Kristonia og håpet at det var en idé på vei. «Finnes det noen måte å vesentlig forandre denne varmeprofilen på?» Da så Kristonia plutselig en mulighet. Den var så ekstrem at hun ikke tok seg bryet med å forklare den for de andre i fartøyet. «Det finnes én måte», sa hun og slo av motorene. Fartøyet falt som en stein gjennom sjakten. Kristonia prøvde å manøvrere ved hjelp av flapsene, men uten fremdrift var det som å prøve å styre et anker. De rakk verken å bli redde eller panikkslagne. De rakk bare å klamre seg fast til noe og prøve å beholde sitt siste måltid. Kristonia bet tennene sammen og svelget panikken som prøvde å klore seg ut mens hun kjempet mot rattet. Hvis hun klarte å holde flapsene i midtstilling, burde de ikke kollidere med sjaktveggene. På denne måten hadde de det minste en sjanse. Hun kastet et raskt blikk på instrumentene. Temperaturen i fartøyet var på vei nedover, men gikk det fort nok? Denne delen av sjakten var forholdsvis rett, men om ca. 5 mil kom det et utspring, og da kom de til å krasje rett inn i veggen som en flue som kolliderte med en elefant. Butler krøp mot bakdelen av skipet. På veien plukket han med seg 2 brannslukkere og dro ut splintene. Han kastet brannslukkerne inn i maskinrommet og lukket døren. Gjennom luka kunne han se at beholderne snurret rundt og rundt mens de dekket maskinene med iskaldt skum. Maskintemperaturen sank enda et hakk. Rakettene var nærmere nå og tok innpå dem. Kristonia åpnet alle ventiler på vidt gap og lot kald luft strømme inn i fartøyet. Enda et hakk nærmere det grønne feltet på temperaturmåleren. «Kom igjen», sa hun mellom dirrende lepper.
noen få grader til. De styrtet snurrende videre nedover i mørket. Sakte men sikkert drev skipet mot styrbord. Snart kom det til å kollidere med utspringet. Kristonias fingre var klare over tenningsknappen. Hun måtte vente til absolutt siste øyeblikk. Motorene kjølnet ytterligere. De var effektive energisparere. Når de ikke var i bruk, ledet de fort overskuddsvarmen til reservebatteriene. Men rakettene holdt fortsatt kursen. Utspring i sjakten dukket opp i lyset fra lyskasterne. Det var større enn et gjennomsnittlig fjell og bestod av hard, uforsonlig stein. Hvis fartøyet traff det, ville det klappe sammen som en blikkboks. Artemis presset frem noen ord mellom leppene. Går ikke. Motorene? Vent, svarte Kristonia. Nå vibrerte flapsene, og fartøyet begynte å slå kolbøtte. De kunne se de varmesøkende rakettene komme dundrende bak dem, som plutselig var foran dem, så bak dem igjen. Nå var de nær utspringet, alt for nær. Hvis Kristonia utsatte det bare ett sekund til, ville hun ikke få nok plass til å manøvrere. Hun trykket på tenningsknappen og dreide mot babord i siste millisekund. Gnistene sprutet fra bauplatene da de skrapte mot steinutspringet. Så var de fri og suste ut i det svarte rommet. Det vil si, hvis man regner det som frihet å ha to varmesøkende raketter etter seg. Motortemperaturen var fortsatt på vei nedover, og kom til å fortsette å synke i enda et halvt minutts tid mens turbinene varmet seg opp. Ville det holde? Kristonia hentet frem bildet fra akterkamera på monitoren. Rakettene var fortsatt i hælene på dem, ubarmhjertige. Fiolette brenselsflammer bak dem. Tre sekunder igjen til de nådde frem. Så to. Så mistet de kontakten og dreide vekk fra målet. Den ene gikk over dem, den andre under kjølen. Det gikk, sukket Artemis og pustet ut. Han hadde ikke vært klar over at han holdt pusten. Godt jobbet, soldat, sa Butler med et smil og rufset til Kristonias hår. Torvstrø stakk hodet inn fra passasjerrommet. Han var lettere grønn i ansiktet. Jeg hadde et lite uhell, sa han. Ingen spurte noe mer. Kanskje best å ikke feire riktig ennå, sa Kristonia og sjekket instrumentene. Rakettene burde ha blitt sprengt mot bergveggen, men det ble det ikke. Jeg kan tenke meg kun én grunn til at de ikke skulle fortsette rett frem. At de har fått et annet mål, gjettet Butler. En rød prikk dukket opp på plasmaskjermen. De to rakettene var på vei rett mot den. Nettopp. Det der er Lepps supersoniske angrepsfartøy, og for dem vil det se ut som vi nettopp har åpnet ild mot dem. Det var major Trøbbel Tang som satt bak rattet i Lepps angrepsfartøy. Farkosten forflyttet seg med tre ganger lydens hastighet og drønnet gjennom sjakten som en sølvnål. Det var svært sjelden det ble gitt tillatelse til supersoniske flyginger, siden de kunne forårsake ras og i sjeldne tilfeller oppdages av menneskenes seismografer. Fartøyets indre var fylt med støtgel for å dempe vibrasjonene som ellers kunne ha knust bein. Major Kelp hang i gelen i en modifisert pilotdrakt. Skipets styremekanismer var koblet direkte til hanskene hans, og videooverføringen gikk rett inn i hjelmen. Forleen holdt hele tiden kontakt med ham fra politigården. «Vær oppmerksom på at det stjålne fartøyet er tilbake i sjakten», meddelte han Trøbbel. «Det svever på 200 kilometers dybde.» «Jeg ser det», sa Trøbbel, som hadde oppdaget prikken på radaren sin. Han kjente at hjertet slo fortere. Det var en sjanse for at Kristonia var i live, og om bord på det fartøyet. Og hvis det var tilfellet, ville han gjøre hva som helst for å få henne uskadd hjem. En liten sol av hvite, gule og oransje flammer blusset opp på skjermen hans. «Vi har registrert en eksplosjon av et eller annet slag. Var det det stjålne fartøyet?» «Nei, Trøbbel. Det kom ingensteds fra. Det var ingenting der. Se opp for vrakrester.» Skjermen ble fylt av en mengde gule sikksakkstreker idet varme metallbiter begynte å suse ned mot jordens indre. Trøbbel aktiverte neselaserne, klar for alt som måtte komme i hans retning. Det var lite trolig at fartøyet hans ville bli truet. Sjakten var bredere enn en gjennomsnittlig by på denne dybden. Vrakrestene fra eksplosjonen ville ikke spre seg mer enn halvannen kilometer.
Han hadde mer enn god nok plass til å styre unna. Med mindre noen av vrakrestene faktisk fulgte etter ham. To av de gule strekene dreide på unaturlig vis mot ham. Fartøyets datasystem kjørte en scanning. Begge prosjektilene hadde fremdrifts- og styringssystemer. Raketter? «Jeg blir beskutt», sa han i mikrofonen. «To raketter på vei!» Hadde Kristonia skutt på ham? Var det sant det Sol hadde sagt? Hadde hun virkelig blitt en fiende? Trøbbel strakte opp hånden og berørte en virtuell skjerm. Han rørte ved symbolene for begge rakettene og programmerte dem inn for ødeleggelse. Så fort de kom innenfor rekkevidde, ville datamaskinen skyte en laserstråle mot dem. Trøbbel styrte ut mot midten av sjakten slik at laseren skulle få størst mulig skuddvidde. Laseret funket bare når de kunne gå i rett linje. Tre minutter senere kom rakettene susende rundt svingen i sjakten. Trøbbel kastet knapt et blikk på dem, og datamaskinen løsnet to raske skudd som fort og effektivt tok hånd om rakettene. Major Tang fløy rett gjennom trykkbølgen, isolert av lagene med støtgel. En ny skjerm åpnet seg i visiret hans. Det var den nylig forfremmede kommandør Ark Sol. «Major, du har tillatelse til å besvare all ildbruk, all nødvendig kraft.» Trøbbel rynket pannen. «Men, kommandør, Kristonia kan være ombord.» Sol løftet hånden og avfeide alle innvendinger. «Kaptein Kort har gjort det klart hvor hennes lojalitet ligger. Ildgivning på eget initiativ.» Forlén klarte ikke å holde munn. «Ikke skyt, Trøbbel. Du vet at Kristonia ikke står bak alt dette. På en eller annen måte var det Opal Cowboy som avfyrte de rakettene.» Sol slo hånden i skrivebordet. «Hvordan kan du være så blind at du ikke ser sannheten, eselgutt? Hva må Kort gjøre for å overbevise deg om at hun er en forræder? Sende deg en e-post? Hun har drept sjefen sin, alliert seg med en forbryter og skutt mot et leppfartøy. Skyt henne i filler!» «Nei!» insisterte Forlén. «Det høres ille ut, det skal jeg innrømme. Men det må finnes en annen forklaring. Bare gi Kristonia en sjanse til å fortelle oss hva det er.» Sol var aldeles rasende. «Hold munn, Forlén! Hva er det du gjør? Gir du taktiske ordrer nå? Du er sivilist! Kom deg av denne linjen!» «Trøbbel, hør på meg!» begynte Forlén. Men det var alt han rakk å si før Sol avbrøt ham. «Nå», sa kommandøren og roet seg. «Du har dine ordrer. Åpne ild mot det fartøyet.» Det stjålne fartøyet var faktisk innenfor synsvidde nå. Trøbbel forstørret bildet i visiret og la straks merke til tre ting. For det første manglet fartøyets kommunikasjonsantenne. For det andre var dette et fraktfartøy som ikke var utrustet til å avfyre raketter. Og for det tredje kunne han faktisk se Kristonia Kort i kokpitten med et dratt og trossig uttrykk i ansiktet. «Kommandør Sol», sa han. «Jeg tror det foreligger visse formildende omstendigheter her.» «Jeg sa skyt!» nesten skrek Sol. «Du har å adlyde meg!» «Ja vel, sjef», sa Trøbbel, og skjøt. Kristonia hadde sett på radarskjermen og fulgt Opals raketter med oppsperrede øyne. Fingrene hennes hadde grepet rattet til det knirket i gummien. Hun slappet ikke av før det nållignende angrepsfartøyet tilintetgjorde rakettene og suste gjennom regnet av vrakrester. «Ikke noe problem», sa hun og smilte med strålende øyne mot resten av besetningen. «Ikke for ham», sa Artemis, «men kanskje for oss?» Angrepsfartøyet svevde foran dem på Babors side, glinsende og livsfarlig, og badet dem i lyset fra et titalls lyskastere. Kristonia myste inn i det bleke lyset og prøvde å se hvem som satt i pilotsetet. Et rør åpnet seg i nesen, og en metallkjegle kom ut. «Det der er ikke bra», sa Torvstrø. «De har tenkt å skyte på oss.» Men merkelig nok smilte Kristonia. «Jo, det er bra», tenkte hun. «Noen der nede liker meg.»
Kommunikasjonspiggen tilbakela den korte avstanden mellom de to farkostene og boret seg inn i skroget på det stjålne fartøyet. Et hurtigtørkende tetningsmiddel sprutet ut fra munnstykket rundt piggens base og forseglet hullet. Så skrudde nesekjeglen opp seg selv og falt i gulvet med et klirr. Under den var det en kjegleformet høyttaler. Trøbbel Tangs stemme fylte rommet. «Kaptein Kort, jeg har ordre om å blåse deg i småbiter. Ordrer som jeg helst ikke vil adlyde. Så begynn å snakke, og gi meg nok informasjon til at det redder både din og min karriere.» Så Kristonia satte i gang. Hun ga Trøbbel kortversjonen, at hele denne affæren var iscenesatt av Opal, og at de kunne plukke henne opp hvis de gjennomsøkte sjakten. «Det er nok til å holde deg i live inntil videre», sa Trøbbel. «Men offisielt er du og eventuelle andre som måtte befinne seg i fartøyet under arrest til vi finner Opal Cowboy.» Artemis kremtet. «Unnskyld, jeg tror ikke dere har noen myndighet over mennesker. Det ville være ulovlig å arrestere meg eller min medhjelper.» Trøbbel sukket. Gjennom høyttaleren raspet det som sandpapir. «La meg gjette. Artemis Fowl, eller hva? Det burde jeg ha skjønt. Dere begynner å bli litt av et team. Vel, la oss si at du er Lepps gjest, hvis det gjør deg noe lykkeligere. Det er et innhentingsteam i sjakten, og de vil ta hånd om Opal og kompanen hennes. Dere følger etter meg tilbake til Paradisby.» Kristonia skulle gjerne ha protestert. Hun hadde lyst til å fange Opal selv. Hun ville ha den personlige gleden av å kaste den ondsinnede feen i en ekte fengselscelle. Men situasjonen deres var kinkig nok som den var, så for en gangs skyld bestemte hun seg for å lyde ordre.